Jeg tar en master ved Norges idrettshøyskole på seksjonen for fysisk prestasjonsevne og fordyper meg innenfor idrettsbiomekanikk. Så jeg skriver master om treningsbelastning i alpint. Og da å prøve å finne en ny måte å kvantifisere og egentlig måle treningsbelastning for alpintutøvere på høyeste nivå. Jeg har jo vært såpass heldig at Norges Skiforbund er veldig interessert i prosjektet, så derfor så er datainnsamlingen min foregår hovedsakelig på landslagsutøvere og Europacup-utøvere, så det er jo veldig morsomt, og det foregår da i et samarbeid da med Idrettshøgskolen. Så jeg får hjelp fra tidligere professorer her på NIH som nå jobber på Skiforbundet, men også da med veilederen min, Mathias Gilligen, som er best på dette i landet. Det jeg da bruker er en sensor som er en blanding av GPS og IMU, som er på en måte et akselerometer, det måler krefter, til å prøve å måle denne treningsbelastningen i løpet av en hel økt. Så utøverne har da på seg en liten sensor som de kjører med hele økta, og så skal de da etter økta kunne da si hvor tung den har vært, så at vi får også noen objektive mål og ikke bare subjektive mål da, på treningen. Og det første delen, litt tørre delen av min master, er jo en valideringsstudie, så vi skal sjekke hvor nøyaktig den GPS-en er, og til nøyaktig hva vi kan måle av disse treningsbelastningene. Sånn at vi kan få mest mulig ut av det, men også vite at det faktisk er at det måler riktige ting da, på en god måte. Og grunnen til at jeg fordyper meg i dette fagfeltet er jo en blanding av at jeg er veldig interessert i alpint, og det er jo alpint regnet som en kraftidrett, en individuell kraftidrett, og det synes jeg er det mest spennende. Pluss da i tillegg at jeg er veldig glad i teknologi, og har et ønske om at teknologi skal bli brukt mer og mer i idretten, og tror det er fremtiden. Så derfor har jeg lyst til å lære mest mulig om teknologi, og hvordan vi kan bruke det for å måle treningsbelastning, og ulike ting som kommer til å hjelpe utøverne i fremtiden, da. Og det som er veldig fint med det dataen som vi samler inn her, er at den ikke bare fremstilles som store tabeller, men den er veldig enkel å vise fram rent grafisk, så at man kan se da nøyaktig hvor utøveren har kjørt i etterkant. Og dette er praktisk både for trener og utøver, og for da selve målingen av treningsbelastningen. De som har mest nytte av denne forskningen er jo hovedsakelig profesjonelle utøvere, og da hovedsakelig alpinutøvere. Men så håper jeg at denne teknologien etter hvert kan bli mer tilgjengelig for folk flest, sånn at da yngre utøvere for eksempel også kan bruke det tidligere i en treningsprosess. Men det som er litt gøy med prosjektet også er jo at dette er noe som er blitt veldig populært i lagidrett generelt, men det er ikke så mange andre som har prøvd å bruke dette på individuell idrett, og spesielt ikke på alpint. Så det er en form for, ja, vi tester litt ut på hvordan vi kan bruke dette på forskjellige måter for forskjellige idretter. Så etter hvert så blir det jo mest sannsynlig mer og mer vanlig å bruke disse enhetene i flere og flere idretter.